alle sammen, og velkommen tilbake til Minecraft. I dag så skal jeg ta og vise dere hva jeg har gjort. Dere har jo sett at jeg har bygd huset. Det har blitt ganske fint hus. Hvordan ligger den med denne lille smelteren min? Jeg tror den er grei. Men det vi skal vise er hva har vi bygd, eller hva har jeg bygd i mellomtida. Jeg har fått litt hjelp av andre folk på serveren, men hva er dette her, lurer dere på? Jo, det skal jeg fortelle dere. Dette her er nemlig en gullfarm, faktisk. Og her genererer jeg litt gull. Det er ikke all for mye gull, det er det ikke. Men litt gull er det. Og så har jeg nemlig bygd en sånn liten inngang her, som dere ser. Jeg har jo alltid inngang fra huset mitt, men denne inngangen her er egentlig, skal bli da inngang til butikket da, tenker jeg. Så da kan vi like godt bare gå inn her. Og så går vi ned her, så kan vi se. Her har vi da lagret, blant annet. Her kan du lagre da våpen, gear og sånne ting, for dette er egentlig butikken på Toolscraft som jeg har laget, som heter Sky Express. Og slik ser da de der og gullfarmen ut. Det er jo ganske mange portaler over her. Så det jeg gjør er bare å slå på dem, og så havner jo gull og sånt ned her da. Nå har jeg ikke havnet så veldig mye nå da. Ellers så har vi da litt ovner og litt sånne ting. Hvis ikke vi blir steket noe, så har vi mat da. Har vi mat, skal vi tenke at det ligger kjøtt her da. Da legger vi kjøtten der, og så kan vi da legge vannmelonen egentlig rett der. Så da har vi gullrøtter i vannmelonen, og så har vi jo egentlig mer da. Men så langt har ikke jeg kommet da, fordi jeg trenger litt mer skilt da. La oss ta og se her. Nå er det litt små. Det er ikke så veldig bra FPS akkurat nå, for jeg bruker OBS nå. Jeg orker ikke bruke kameraet mitt, så derfor ligger jeg på 30 FPS. Men normalt så ligger jeg på langt fint på 100. Så det er bare akkurat nå på grunn av OBS da. Her nede så har vi melonfarmen. Og sånn ser det ut. Nå har ikke den generert noe melon. Merkelig. Pleier jeg å generere masse meloner hver dag. Men i dag så genererte den ikke noe melon. På andre siden så har vi egentlig gresskarfarm. Ups, det var ikke sverdet mitt jeg skulle legge inn der da. Men gresskar. Så sånn den ser ut. Tusen takk til X-It's-Nico, hva han heter. Han er det som har designet dette her for meg. Så driver jeg et annet prosjekt som heter Slime. Det skal være et slime-spot, altså skjønk her. Men så er jeg bygd i natt. Jeg kan ikke si at jeg har hatt noe slime akkurat der. Nå plinger det litt på mobilen min, merker jeg. Men sånn er det. Så begynner jeg å bli syk også, merker jeg. Jeg har skikkelig vondt i halsen. Det er ikke bra. Det er virkelig ikke bra. Sky Vision. Sånn er altså. Ja, du har ikke et home, fordi jeg skriver feil. Litt grann feil. Så sånn ser det ut. Så jeg tenker det at hvorfor tror, hvis jeg da husker riktig, så skal vi ha litt stein med oss. Her borte har du forresten litt lager også. Eller sånn bitteliten lager. Vi kan ta med denne stånden der, fordi vi trenger det, for vi skal ta og i denne episoden skal vi ta litt og fikse litt på selve butikken. Så la oss bare gå bort hit, for jeg skal ta og hente litt støff i håper det er noen støff i kisten der, det var det ikke. Er det noen som har tatt noe fra den kisten der? Har Henrik tatt noe fra den kisten? Henrik er forresten Bjølle, så er min god venn. Han har en stein til meg. Du har ikke noen stein, Henrik. Men du har et bra ting der, ja, det har du. Og du har en god fisk. Og du har flere gode fiskestanger. Nice. Men la oss teleportere oss til... Nei, det kan vi ikke, fordi jeg har ikke det spawnen lenger. Nå må jeg hente den. Da får vi bare gå og hoppe her. Beiket er deg. Og så lager vi litt kjøtt av deg. Og så kan vi bare like godt. Oops. Der, datt inn jeg. Supert. Da kan vi ta og putte litt... Har vi vete på oss da? Det har vi ikke. Vi har gullrøtter da. Vi kan ta og gjøre på grisen da. Da har vi fyllet litt på her da. Går vi opp på toppen her, trykk på den der, så kommer det vann, og så kan vi ta og
At det gjør at det blir glad da, sånn at det kommer litt andre små griser da. Det synes jeg er ganske viktig. Sånn. Hopper bare ned her, så vi går egentlig videre, for det er egentlig ikke det jeg skal holde på. Vi skal nemlig bort hit. Det er et eller annet som har skjedd med verden, synes jeg. Det er masse sånne svære store sprekker og stup i verden. Jeg vet ikke hva det er for noe. Men det er greit. Så det jeg tenkte å gjøre da, det er å ta bort egentlig bakken her, slik at vi kan erstatte den med stone da. Den der. Så hvis jeg gjør sånn der, så ser du allerede er litt grann der. Så det er jo fordelen. Men det er fortsatt mye igjen da. Men vi får veldig mye stone, forhåpentligvis, ved å grave ut her. Det er litt grann jord her, men det får være litt greit. Masse kul. Det er veldig mye kul her. Jeg har funnet at huset mitt, eller spånet mitt, er veldig på en gruve. Og det vil si at det er veldig mye sånn, hvis du begynner å grave litt nedover, så treffer du gruver og sånt da. Så la oss bare ta og kjøre en sånn rett frem her. Da får vi i hvert fall masse stein, og det er greit, for det er stein, det vil vi ha. Skal vi se her. Det er viktig å gjøre butikken litt finere. Nå får jeg veldig mye meldinger her. Da må jeg nesten se hva det er etterpå. Glemte så klart å sette på telefonen på mute. Jeg skal en tur ned i byen etterpå for å egentlig levere inn noe jeg kjøpte feil, eller fikk noe feil i går da, så da må vi ned dit og bytte. Det har jeg sannsynligvis litt god tid til. Jeg tror det stenger 4, så det burde ha tid til det. Sånn. Hvis vi gjør den helt. Vi kan begynne egentlig sånn her, sånn her, og så kan vi fortsette å bygge på etterpå, sånn, hva er vi trenger, og hva er vi ikke trenger å bygge. Jeg tenkte at jeg skal jo ta og bygge litt rundt også på, rundt butikken, tenkte jeg. Det gjør ikke jeg så klart, det gjør jeg ikke i denne episode, hva det jeg skulle si. Men jeg skal bygge litt rundt denne butikken her. Så la oss, hvis vi da setter dørt der, vi kan ta bort den, for det er veldig sånn fisefin, så den må være fint sånn. Og så legger vi da stone bridge, bare sånn her. Nå har vi 5 igjen, det vil si at vi må ta og craft litt mer. Gudskjelov så ligger en craft table her. Stone. Så skal vi se. Så må vi bare ta og... Hvis dere vet en bedre måte å gjøre dette her på, ved å bare fylle dette her, enn det jeg gjør nå, gjerne kommenter det nede i kommentarfeltet, fordi jeg føler at det tar litt tid å gjøre på den måten jeg gjør på da. Så la oss plassere blokkene der, og så legger vi blokkene egentlig sånn. Vi har jo tross alt 36 igjen, så det burde vel gå greit. Da hørte vi vannmelonen. Sånn, tar vi der, og så gjør vi der. Det tar veldig mye stone bridge, eller hva det heter. Men nå har jeg brukt opp en stack allerede. Holy makker, ånig. Men, det er greit. Vi tar og egentlig... Vi kan ta egentlig bare og fortsette å bygge rundt her. Sånn. Fordi dette her skal vi egentlig ikke ha. Sånn, og så tar vi og bare fortsetter her. Det er fordi jeg tenkte at jeg prioriterer litt... hva heter det? Oi, der ser du, det er en gruve, når det jeg akkurat snakket om. Akkurat det jeg snakket om, en gruve som plutselig er rett under basen min. Sånn. Da skal vi fortsette her. Så tar vi og grave ut, slik at det blir ganske fint og jevn. Da datter vi så klart ned den, så vi fyller de hullene her. Så får vi bare bruke spade her, for det går litt kjappere. Da har vi egentlig bygd, vi kan bygge ut sånn her, sånn at vi i hvert fall får litt mer stack her. Jeg tar litt tid å gjøre sånn, men jeg gjør det for det. Sånn.
fordel med å bygge sånn, altså grave som jeg gjør nå, det er at jeg får veldig mye kull da. Det er det eneste fordelen. Der, da går vi tilbake til crafting table, ikke kisten, men crafting table. Så tar vi og skal vi se, tar vi og egentlig bare å fylle ut den her på nytt igjen. 8. Det, vi kan fylle opp med sånn flere stekker da. Slipper jeg og det spørs hvor mye jeg trenger. Jeg tror jeg spørs om det her holder. Det er et godt spørsmål, men vi får se, vi får se. Der, da har vi, der har vi, da har vi to der, sånn. Det vil gå greit. Så tar vi og bare fyller det jeg ikke gjorde i stad. Der, og ikke der, men sånn. Der. Kan vi egentlig ta og fylle den delen her først, så skal vi ta det jord etterpå, tenkte jeg. Kom igjen da. Dette blir fint. Jeg liker det gulvet, egentlig. Vi får bare se hva jeg får bygd, og hva planen er da, fordi det skal bli sånn litt, kanskje jeg skal legge en hage, kanskje det skal bli litt sånn, det skal bli, forhåpentligvis bli litt fin design når folk kommer til meg da, så ønsker ikke å ha noe da, så må det være noen prisskilter og velkommen til Sky Express og sånne ting da, så folk skjønner at hei, dette er jo en butikk en gang. Ja. Så la oss gjøre sånn. Og så gjør vi der, og så der. Jeg tror akkurat ikke her holder det, altså. Dette er liksom to stekker som jeg gjorde nå nettopp med 64. Det er ganske kraftig. Jeg har ikke mer. Nei, men da får vi ta og grave ut litt mer av dette her, da. Åh, jeg gjesper litt av det. Det er ikke bare jeg som er trøtt, det håper jeg. Klokken er jo tross at ettermiddag, altså klokken er jo snart litt når jeg har, når jeg fyller med dette her. Folk burde være våken nå. Jeg burde være egentlig bare våken. Men jeg la meg litt sent. Jeg fikk ikke sove, på grunn av at, som jeg sa, formen er ikke helt på topp da. Men, men. Sånn er det. Skal vi se. Hvis vi da gjør sånn. Hvis vi da fjerner deg, sånn. Og så får vi fjerne den. Bare få fjernet det. Hva for at du får en, så å si, en helt alright vegg. Fordi vi bare ikke dukker opp masse sånne der hemmelige ting da. Vi kan bare ta og gjøre sånn, og så tar vi opp der. Og så slik, og så kan vi ta og bare fjerne vi dette her. Så kan vi ta og tette igjen det lille hullet der, og så spiser vi litt mat i mellomtida. Så det jeg gjør da er egentlig å bare fygge ut her da. Der, nå skal vi egentlig bare, skal vi se, midlertidig treffer vi, det gjorde vi, veldig bra. Så det er jo ikke, det er langt ifra nok dirt, nei dirt sier jeg, stone, jeg tenker mye mer enn det der. Men nå begynner det å bli natt her, så det er ikke greit, jeg skal ta og begynne å runde av, så kan vi jo fortsette i neste episode. Som du ser, det er jo veldig mørkt nå. Mange lurer på hvilken shade jeg bruker. Jeg skal lage en video ut av det, hvilken shade jeg bruker. Og for dere som lurer på hvordan du installerer det, så skal jeg ta og lage en video da, av hvilken shade jeg bruker, og hvordan man installerer det. Skal vi se. Jeg er spennende, altså, hva skjer med det? Ok, da har vi bygget ut her, og så har vi da så å si bygget ut her. Da tar jeg og avslutter episoden for i dag. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde, ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Så snakkes vi, og så får du fortsatt ha en riktig god helg. Ha det.